Jeg har vært så heldig å få lov til å være med klokkeklovnene på jobb. Har du ikke hørt om klokkeklovnene? Da skal jeg fortelle deg hva det er. For dette er det tilsvarende sykehusklovnene, men de besøker demente pasienter. Og jeg har alltid vært litt redd for klovner, skal jeg være helt ærlig. Jeg synes de kanskje har vært litt frambrusende og litt påtrengende, men med klokkeklovnene opplevde jeg akkurat det motsatte. Demente mennesker er sårbare personer som er lukkede. Og da opplevde jeg noe helt magisk ved måten klokkeklovnene brukte sin kunnskap, sin varme, sin humor til å nå inn et sted som ingen andre vil kunne klare å komme inn. Da vi forlot disse pasientene, så var de blitt helt andre mennesker. Det var akkurat som om de hadde gjort noe magisk med dem. Jeg kan ikke si hva det var. Og selv jeg jo skuespiller, så jeg burde jo kunne klare å vriste ut av dem noen teknikker, men det var så forskjellig fra det jeg jobber med, og så imponert over den jobben de gjorde, at jeg tenker på det fremdeles, enda dette er flere måneder siden. Og jeg vet at klokkeklovnene nå skal ha en SMS-kampanje, og jeg så hvor utrolig viktig arbeid de gjør. Så det er veldig viktig at akkurat du støtter opp om dette arbeidet, sånn at de kan fortsette å reise rundt til flere demente i hele Norge.